Uloba Independent Living Norge har deltatt på den politiske møteplassen Arendalsuka. Arendalsuka en årlig arena hvor nasjonale aktører innenfor politikk, samfunns- og næringsliv møter hverandre og folket for debatt og utforming av politikk for nåtid og framtid. Uloba ønsket å sette politikk rettet mot funksjonshemmede på dagsorden og gjennomførte to paneldiskusjoner. Tema for den ene debatten var norske kommuners bygging av institusjoner for funksjonshemmede, som dessverre et meget aktuelt tema. Det er ganske tankevekkende at man har en idé om at det å ha en eller annen form for diagnose, fysisk funksjonshemming, psykisk funksjonshemming, skulle tilsi at man hadde behov for å bo sammen med andre med samme diagnose. Tove Linnea Brandvik, politisk rådgiver i Uloba. Hvis man hadde innført det som prinsipp, skulle alle døve bo i et nabolag, skulle de som hørte dårlig bo i neste blokk, skulle de som så dårlig og brukte briller bo i en del av kommunen. Altså, man har ikke det som tankegang. Det må være sånn at for alle mennesker så er det en reell mulighet for å velge hvor man vil bo hen. Og for funksjonshemmede så har det dukket opp som problemstilling at det valget fjernet som en mulighet for veldig mange. Det var et engasjert panel av politikere, byråkrater og organisasjoner som diskuterte. Jeg sier ikke at vi skal ta mer av dette til staten, jeg mener staten skal betale, men ikke less mer over før det utredet ordentlig. Vi må få mer av pengene ut til de brukerne som har behov for dem. Selvfølgelig så handler det ikke bare om antall, det handler jo om for eksempel paragraf 19, om retten til selv å bestemme hvor man skal bo, faktisk ivaretas. I kommunen-Norge i dag så blir tjenester og det å bo blandet sammen i en suppe, og det slik at det faktisk også brukes tvangsparagrafer i lovverket for å flytte på folk som ikke ønsker å flytte. Jeg tenker at denne debatten må vi ta grunnlig på nasjonalplan. Dere må kreve mer av oss, dere må stå på mer, dere må kjøre på. Ja, men det dere som har folkevalgte, hvor ansvaret? For berørte blant publikum var det interessante synspunkter som kom frem. Veldig nyttig og veldig utfordrende for oss som sitter med snart 40 års erfaring. Solveig Lone Ørum, mor til Erlend. Det var til tider ganske hett på innsida, og det å holde seg i selen var kanskje det vanskeligste. I etterkant av denne debatten så er jeg fremdeles bekymret for at påstanden om at et bofellesskap eller samlokalisering av boliger for mennesker med en gitt diagnose er en fornuftig løsning å bruke. Så man snakket plutselig ikke om de store institusjonene, men det måtte være greit å ha de som var på 4-5. Altså det kom med en gang som et argument om at det måtte ha mindre institusjoner eller mindre bofellesskap. Nei, man trenger kanskje ikke bofellesskap hvis man har en reell mulighet til å velge hvem man vil bo med og hvor man vil bo. Arendal Kino var rammen for det andre panelmøtet Uloba arrangerte. Borgerstyrt personlig assistanse var tema, og her ble det nok en interessant diskusjon mellom politikere og organisasjoner. Ann-Kristin Krokan oppsummerer debatten. Jeg hadde veldig behov for å få forklart at BPA økonomisk lønnsomt. Ann-Kristin Krokan, politisk leder i Uloba. Dessuten synes jeg også det var viktig å få lagt vekt på dette som vi ser i veldig mange kommuner, at de har behov for å kontrollere kvaliteten på tjenesten, som de sier. Er man i stand til, enten selv da, eller ved hjelp av en fungerende arbeidsleder, å administrere sin egen BPA, og være arbeidsleder for sine egne assistenter, så klarer man også å vurdere om tjenesten god eller ikke, og gjøre noe med det hvis det ikke fungerer. Og selvfølgelig dette at det praktiseres så forskjellig rundt i kommunene. Det er jo hovedgrunnen til at vi ville ha denne debatten, at etter rettighetsfestingen så praktiseres BPA så forskjellig i kommunene, fordi vi ikke har fått noe rundskriv eller forskrift som beskriver BPA slik vi ønsker. Jeg synes det var en veldig bra debatt. Vi fikk fram ganske mye. Astrid Tveten, leder i Norges Handicapforbund, Kristiansand. Jeg hørte veldig mye av det som vi strever med var tekken opp. Deriblandt så snakket de her om at vi måtte få inn lokalpolitikerne. Og allerede den 20. da skal vi ha debatt i Kristiansand, og der har vi alle lokalpolitiske partier. Der vi skal ha et av hovedtemaene i BPA. Arendals gater myldrer av liv disse dagene. Med musikk, appeller og stands.
Side om side finnes små og store organisasjoner, lokalpolitikere, media og politiske partiledere. Her hadde også Uloba rigget egen stand. De lurer først og fremst på hva Uloba er, og så snakker vi litt om det da, og så fletter man inn det her med borgerstyrt personlig assistanse og funksjonshemmedes rettigheter, og at vi lever i et diskriminerende samfunn og sånt. Vi snakker politikk, eller jeg snakker politikk mye da med dem som kommer inn. Stig Morten Skjæran, kundeansvarlig i Uloba. Og så er det noen få som har sånn konkrete spørsmål i forhold til BPA. De bor i en kommune kanskje som ikke har gitt god nok informasjon, eller som ikke har gitt informasjon i det hele tatt, eller at de er i en diskusjon med kommunen sin om skal de organisere det i Uloba eller hos andre. Så det er et bredt lag av befolkningen som kommer inn, men klart 80% er nok av dem som ikke vet hva Uloba er og aldri hørt om Uloba før. Tove Linnea Brandvik deler sine tanker om Arendalsuka 2015. Vi har hatt to veldig gode debatter, viktige tema. Hvor tilbakemeldingene fra folk som har deltatt er at dette har vi lyst til å gjøre mer av. De har lyst til å gjøre det i flere runder. Det er jo en veldig god tilbakemelding å få i etterkant av en debatt, at man ikke bare har hørt den og er ferdig, men har lyst til å ta med seg temaene videre. Og det andre er at man jo har fått anledning til å treffe og diskutere alle de som er med på å fatte beslutninger som angår funksjonshemmede i Norge. Så det synes jeg er et uttellingsmessig godt arbeid.